Ok, du skal ha en sånn systemvaginator og så en børstetopp med skrubb som du skal ha inn i potta. Så skal du fleise den opp i ventila. Det blir 500 feis, det er riktig. Ja, tar den i forhold. Hei så lenge. Å ja. Ja, jeg skal få et øyeblikk. Ha det, hei. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, jeg skulle ha 4 vinterdekk til Volvo 240. Ja, da må det gå på finnen her da. 945 per stykk. Knallfine vinterdekk. Helt solid. Filmen bruker dem selv. Ja, jeg synes 945 er litt mye til den gamle bilen som jeg har. Ser du det da? Ja, for vi går over her på tyskeren. Litt billigere. Jævla bra dekk. 715 per stykk. Kona og ungene kjører rundt på sånt nå. Ja, bestem dem du for den da. Men det er litt mye. Men hva med disse her da? Det er jo 300 000. Nei. Fordømmer at det er drittdekk. Det er fra Kypros. Det er laget på gamle luftmadrasser. Det tåler ikke vanlig tyskere engang. Kjører rett av banen. Og kjører over 60 minutter eksploderer dem. Og ikke finne på å kjøpe de. Ja, men hvis de er så dårlige, hvorfor selger du de da? Nei, selger og selger bare. Tatt det 4 stykker. Svigermor, heisann, er du her, ja? Ja. Hvordan går det med gummihjula mine da? Jeg har dem her, svigermor. Hvis du tar 5 minutter og skal sette på bilen for deg, kan du kjøre rett ut på motorveien. Nå må du gjøre noe med den bakpakken, Reidar. Ikke mobb politikerne. Det er vanskelig å styre et land. Det er bare 2 ting som er verre å styre. Det er kjønnsdriften og jernbanedriften. Neste torsdag, 1955, et helt nytt showtalk. Vi ses. Hva kan du gjøre sånn, svigermutter, at du betaler husleien min ut året, så skaffer jeg deg et par gamle regummierte dekk fra Polen. Ok? Ja, så sier vi det. Ja, vel. Men Reidar, hva er det her for noe da? Det er jo ikke oktober nå, det er jo november. Nå må du gjøre noe med den barten min snart. Sånn, ja. Noe å le av hver dag. NRK.no. Alltid moro.